Skal se litt på hvordan vi kan undersøke grafer og funksjoner ved hjelp av et verktøy i GeoGebra som heter en glider. Men før vi gjør det, så skal vi definere en ny type funksjon som ofte ikke tas med i ungdomsskolen. Og den typen funksjon det er snakk om her, det er det man kaller for en konstant funksjon. Og en konstant funksjon, det er en funksjon som har samme verdi uansett hva x er. Ta med et par eksempler, så du skjønner med en gang hva det er. Y er lik 3. Da vil y alltid være 3. Y er lik minus 2. Da vil y alltid være minus 2. Så en konstant funksjon, den består bare av et tall. Så det er det første vi kan si. Så kan vi lage oss en glider her. Og du får snart se hva en glider er for noe. Når jeg klikker her, så kan jeg velge mellom tallvinkel og heltall. Hvis jeg bruker tall, så vil det være et sammenhengende tall. Jeg kan bruke animasjonstrinn. Hvis jeg bruker heltall, så hopper den med hele tall, denne glideren. Du vil se etterpå hva som skjer når jeg plasserer inn den glideren og når vi bruker den. Men akkurat nå så skal vi bare la den være et tall fra minus 5 til 5, og så kunne ha animasjonstrinn på 0,1. Det vil si at jeg kan trekke inn den glideren, og så hopper den opp med 0,1 hver gang jeg øker eller får den til å gå oppover, eller den går nedover med 0,1 hver gang jeg går nedover. Men vi skal endre den der, det animasjonstrinnet, til 0,5. Her er hvordan glideren ser ut på inne i GeoGebra. Så jeg kan endre lengden på den, jeg kan få den til å stå horisontalt, altså vannrett, eller vertikalt, loddrett. Animasjonstrinn, begge veier, økende, minkende, la det bare stå sånn. Så intervallet skulle være fra minus 5 til 5, og navnet på den har vi satt til A. Og så trykker bare bruk. Og da ser du at det står en sånn glider her som jeg kan trekke i, og den kan jeg, når jeg trekker den, så øker den med 0,5 når jeg går den veien, og den minker med 0,5 når jeg går den veien. Sånn, da lar vi den bare stå i 0. Der skal vi bruke sammen med den definisjonen vi har her for en konstant funksjon. Til å lage en konstant funksjon som ser sånn her ut. Y er lik A. Du ser jeg skriver inn den bokstaven som glideren bruker. Når jeg trykker enter, så får jeg en rett linje som går, som ligger oppå x-aksen. Vi skal endre fargen på den linja, sånn som vi har gjort før. Så verdi der, så ser du y er lik 0 i dette tilfellet. Og så fargen og stilen til en linje med tykkelse på 4, som jeg har gjort før. Så det er ikke noe nytt der.
Det nye jo at vi har definert det her konstant funksjon. At vi har begynt å bruke en glider. Så hvis du vil se hva som skjer når jeg bruker den glideren, så får du se den nå. Du må trykke inn pila her for å få brukt glideren. Så hvis jeg trekker glideren, så ser du at den linja der, den hopper oppover når jeg går den veien, helt opp til 5. Og så hopper den ned når jeg går den veien, ned til minus 5. Du ser ikke minus 5 der, men hvis vi endrer lite grann her på ting, så kan du se at jeg kan gå fra minus 5 til pluss 5 med trinn på 0,5. Og da ser du også at funksjonsuttrykket som står ved siden av linja her, det endrer seg avhengig av hva jeg får A til å bli. Så det da det jeg vil ha med i denne lille videosnutten som handler om glidere. Jeg skal flytte det her litt ned. Og som du ser, den her konstante funksjonen, den har jo samme verdi uansett hva x er. Når x er minus 2, så er den 2,5. Når x er 6, så er den fortsatt 2,5. Det er rett linje som er parallell med x-aksen, eller ligger oppå den. Og det var det jeg ville si om glidere og konstante funksjoner i denne videoen.